Ja vel, Anna, så koselikt. Du er på pyntet til jul. Jeg pyntet til jul, vet du. Jeg har tenkt på det før, og vil ikke at jul skal komme raskende over på denne damen. Nei, overraskende, mener du? Ja, raskende over. Ja. Flotte julestjerner i vinduer, hvordan er det her? Jeg liker alltid å få stjerner på plass først, for da er det jul. Har du fått stjerner i glaset, så har mor oppet det, da er det jul. Og hvordan ligger du an der, Gerda, med julepynten? Ligger voldsomt godt an. Nå er det julekrubbe som gjenstår. Den har jeg fått sin mor oppet det. Der har du Maria, og Josef, og basisstjerner. Hun er nydelig, skal du se. De burde gjerne stå tettere ifra hverandre. Hva er det som skjer, Gerda? Det er det galneste. Nå står ikke været til pinse. Det mangler noen figurer her. Jeg må lete. Ikke tale om, altså. Jeg finner det i ingen star. Jeg får rett og slett sette en sånn annonsen på den der fjesboka. Tapt funnet, må jeg skrive. Kjære alle på fjesboka. Dere vil ikke tro hva så skjedde når jeg skulle pynte til jul. Har du fått noen tilbakemeldinger der på annonser du setter på Facebooka? Nei, vet du hva, jeg har ikke det. Men jeg har fått mange likes. Men hva nytte av det da? Synes jeg hva nytte av. Hva var det for noe da? Det er dørklokka. Hei Gerda, jeg var ute og spilte Pokemon Go, så fant jeg denne. Gubbe Noah, kan skjønne denne min? Nå tror jeg ikke været står til 17. mai. Tusen takk altså, gudle, gode. Noen min. Det var bare kjekt å hjelpe deg, Gerda, men jeg hadde ikke gubbe noe, jeg hadde noe. Se her. Gå og kjøp deg så mye snok du bare orker. Det har du virkelig fortjent. Tusen takk. Tusen? Nei, så mye får du ikke. Er du gale? Kom deg av gårde nå. Gå og kjøp deg noe. Ja, da var i hvert fall du på plass, gjetaren min. Ja, da er det bare 3 søndager igjen til jul, folkens.